Det er dagen før hans første ordinære landsmøte som AP-leder. Og foran pressekorpset benyttet Jonas Gahr Støre sjansen til å avvise kategorisk at han har snakket med Trine Skei Grande om et mulig samarbeid i asylbarnsaken, slik Venstre selv har fortalt. Altså, Trine Skei Grande var på vaffel hos meg en uke før påsken. En time. Det kom ikke opp med ett ord. Men under pressekonferansen sjekker TV 2 med Trine Skei Grande ved å stille henne et spørsmål på Twitter. Og hun svarer at asylbarnsaken var tema på vaffelmøtet 26. mars, stikk i strid med Støres påstand. Nå skriver Trine Skei Grande her på Twitter at hun bekrefter at dere snakket om det på dette vaffelmøtet, og det er jo omvendt av det du har sagt. Ja. Hva er riktig? Hun har ikke kommet til meg. Men dere har spist vafler. Ja, det er riktig. Men jeg gjør det med mange her på Stortinget, så jeg skal ta hele rekken av det. Og det er, men jeg mener vi faktisk jobber bra med Venstre i mange komiteer, områder vi kan møtes på. Et av dem er nå dette med oljefond og kull. Og jeg mener vi må prøve å finne sammen. Mitt poeng er det. Venstre har ikke kommet til Arbeiderpartiet, satt seg ned og sagt, vi vil gjerne legge ut på bordet våre vurderinger av dette spørsmålet. Ha dere med på en løsning. Men hun skriver at hun tok det opp med deg på det vaffelmøtet. Du sa at det ikke hadde blitt diskutert. Men da har jeg en annen oppfatning av det. Jonas Gahr Støre sier at dette ikke ble nevnt med ett ord. Ja, det var det nok, og det har jeg vitne på. I mine samtaler med Venstres partileder har det aldri vært uttrykk for at nå må vi sette oss ned og se på dette sammen. Selv om hun sier det selv? Ja, selv om hun sier det selv, så er det min oppfatning. Ja, er dette løgn fra AP-lederen? Han snur i hvert fall litt på fremstillingen. I Damaskus i Syria sitter den øverste lederen for den palestinske organisasjonen Hamas, Khalid Meshal. Den radikale muslimske organisasjonen har i dag full kontroll på Gaza-stripen. Både USA og EU har stemplet Hamas som terrorister og nekter å ha noen som helst kontakt med organisasjonen. Til tross for dette har norske diplomater jevnlige møter med Hamas, noe som har ført til kraftig kritikk fra USA. Offisielt hevder regjeringen at samtalene med Hamas foregår på embedsmannsnivå. Men på direkte spørsmål fra TV 2 avslører Meshal at han har ført direkte politiske samtaler med den norske utenriksministeren. Have you yourself spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. So what you want from Norway is political context on a political level? بالتأكيد نريد أن نرتقي بالعلاقة إلى اللقاء مع المسؤولين وإلى اعتراف نرويجي واضح بحماس وبدورها في الساحة الفلسطينية خاصة وأنها فازت في انتخابات عام 2006 كما تعلم. Har du selv hatt samtale med Meshal? Nei. I et intervju med TV 2 i Damaskus så sier Khalid Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtale med deg på telefon flere ganger. Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Forrige spørsmål om du har snakket med Meshal? Jo, altså jeg oppfatter at du stiller spørsmål om jeg har hatt møte med han. Nei, jeg spør om du har snakket med han. Jo, men kan vi ikke bare ta det på nytt, så kan vi gå rett inn i det. Jeg kan stille spørsmål sånn. Lederen for Hamas, Khalid Meshal, sier et intervju med TV 2 at han flere ganger har hatt samtale med deg på telefon. Ja, det er riktig at i 2007, da palestinerne forhandlet seg imellom om et felles regjeringsgrunnlag, så hadde jeg et par telefonsamtaler med han, og det var på oppfordring fra den palestinske presidenten Abbas i det forhandlingsløpet som palestinerne da hadde fra et møte i Mekka og fram til de ble enige om en regjeringsplattform. Men har du ikke da hatt politiske kontakter med Hamas?
Jo, du kan si at en telefonsamtale i en forhandlingssituasjon hvor det var beskjed frem og tilbake mellom palestinerne, så hadde vi en politisk kontakt, men vi har ikke hatt politiske kontakter sånn sett med dem siden samlingsregjeringens tid. Det synes jeg er veldig nedslående å høre. Jonas Gahr Støre pleier å i hvert fall like å fremstå som en etterrettelig mann. Han har gang på gang avvist at det skjer. Han har skjøvet embedsverket foran seg. Det viser bare at han ikke har snakket sant. Det synes jeg er svært alvorlig. Det reagerer jeg veldig sterkt på, fordi at vår Midtøsten-politikk har ikke vært å ha direkte politisk kontakt med Hamas. Det er jo totalt uakseptabelt, mener jeg. Hamas er en organisasjon som ønsker å utslette Israel. Det viser jo bare at hvis dette er riktig, så er det veldig alvorlig. For da har regjeringen med Jonas Gahr Støre i spissen ført Stortinget bak lyset. For vi har altså reist dette spørsmålet flere ganger. Da er det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete.